Hallo sammen og velkommen til en helt ny video. I dag blir det en video på trading, og det har jeg jo egentlig ikke laget så veldig mye av i år. Jeg har selvfølgelig snakket litt om det i Road to Glory-en. Jeg har da vist hva jeg har gjort på Road to Glory-en, hva investeringer jeg har gjort og så videre. Ellers har jeg tidligere år laget en video på når dere burde selge og kjøpe spillere. Men jeg skal snakke litt om events, hva som skjer da. Rewards-dag, flipping, hva dere kan gjøre på torsdager og fredager. Og så har vi da litt om trading med ulike budsjett, alt fra, ja, null coins til flere millioner. Så hvis dere har lyst til å se mer, så er det bare å legge en like. Hvis dere har spørsmål i kommentarfeltet, så er det bare å kommentere. Jeg er ikke sikker at jeg har tid til å svare på alt, og det er mye jeg kommer til å snakke om i dag, som jeg regner med at en del har spørsmål om. Så hvis jeg ikke svarer i kommentarfeltet, så kan det være fordi at de tar med spørsmålene i en fremtidig video. Men det er bare å abonnere, legge en like, husk å trykke på bjella, da får dere med dere når dere har stått videre, og ellers så tenker vi setter i gang med tipsa. Så yes, folkens, jeg tenker egentlig at det har vært passende å starte og snakke litt om events, hva som skjer da. Vi har da hatt Rulebreaker-eventet, CL-eventet nå, Road to the Final, og selvfølgelig så kommer da en del events fremover. Vi har da Footmas-eventet, vi har da Black Friday, som da selvfølgelig er en stor greie på FIFA hvert år. Så kommer vel etter hvert Team of the Group Stage også, men nå har vi da Road to the Final. Og hvis jeg er kort da, jeg husker blant annet at Militao funket veldig bra i fjor. Jeg tror jeg tjente rundt 500k bare på ett kort, og så kjøpte jeg da sånn 4-5. Men ja, jeg kan jo egentlig starte med å snakke litt om hva erfaringene mine med trading er da. For trading, hvis man skal komme lengst mulig, så handler det om å hele tiden være oppdatert, se på priser hele tiden, lære seg, ja, trender med for eksempel icons, special cards, alt mulig egentlig. Så nå på FIFA, jeg har ikke spilt så veldig mye, det ser dere også på rekorden. Det er veldig mange som har spilt flere kampene med. Så klubben er nok nå verdt rundt, ja, litt over 1 million coins, har da tjent rundt 500k på trading i år. Og for de som har følt med, så har dere da egentlig sett at, ja, jeg fikk med ganske treg start, for at jeg hadde veldig mye coins i laget, sånn at jeg ikke kunne trade i starten, og der var det ekstremt mye coins å hente inn. Jeg har egentlig bare tradet på brukeren i 2 uker nå, og da, ja, jeg gikk fra 500k til, ja, litt over 1 million coins, og det er da solid. Så tidligere rekorden min på FIFA 19, tror jeg det var, da tjente jeg 4 millioner på en uke. Så ja, jeg har det i hvert fall vært borte i trading før, og så målet mitt er at dere skal lære. Jeg kommer ikke til å si eksakt hva spiller dere burde kjøpe akkurat nå, fordi for det første, hvis de sier det, så vil alle dere som ser denne videoen investere, og det er jo flere tusen som, ja, kommer til å pricefix en spiller. Og en annen grunn, det er selvfølgelig da at når jeg filmer denne videoen, som da er dagen før jeg legger ut, da er jo prisen og situasjonen helt annerledes. Så målet mitt, det er at jeg skal gi dere fremtidige tips, sånn at dere kan lære hvordan markedet fungerer, og ja, hva som er gode investeringer å gjøre fremtiden da. Det første jeg skal snakke om i dag, det er da event, så her er det mange muligheter til å tjene coins, både før, etter og i eventet. Så vi hadde da blant annet Rulebreaker-eventet for noen uker siden, så før eventet så skjer det veldig mye med markedet, for at folk ønsker å tjene coins, så ja, veldig, veldig ofte, og det skjer egentlig hver uke med Team of the Week, alle eventene som kommer ut, så er det da, ja, mulig å vite hva spiller som kommer i det eventet. Men av og til så er det også fake. Vi så det blant annet at Adama Traoré var predikta i Rulebreaker-eventet. Hva skjedde da? Jo, prisen på blant annet spillere som Semedo, Adama Traoré selv, og links til han, de gikk opp i pris. Men når han ikke kom i laget likevel, så gikk prisen ned igjen da. Det ser vi også når EA legger ut sånne små hint til hva spiller som kommer ut i hvert event. Det har vi sett med CL-eventet og Europa-liga-eventet da, at loading screen har inneholdt spillere som Renato Sanchez. Og her hadde vi hatt litt annet scenario enn det forrige eksempelet. Det som skjedde da, Renato Sanchez inform. Han er da veldig populært kort, så det alle gjorde da, det var panic sellene. Så nå så ser dere at den kostet 250k. Det som skjedde på mandag, det var at han var på 250k. Og så gikk han ned, her i 200k. Han mistet da 50k i verdi. Da steg han da litt, og ja, i går, som da er tirsdag, i filmet her på onsdag, så vi at prisen var, ja, ganske så jevn, frem til han viste seg å komme i laget. Og hva skjedde da? Jo, prisen gikk opp igjen. Og hvis vi går til i dag, så er prisen egentlig tilbake til sånn det var på mandag. Så hva kan man egentlig lære av dette her? Jo, folk er forferdelig dumme. Når det er et kort som Sanchez her, som er ekstremt populær, og veldig, veldig mange bruker, og når det ryktes at den får et bedre kort, så vil alle få panikk og selge det kortet. Så det man kan lære her, hvis det samme skjer, så er det egentlig bare å kjøpe kortet når det blir solgt. Fordi da kunne dere for eksempel kjøpe det for 200k. Det var også muligheter til å få det for 1,90, og til og med 1,80 også, for at
Footbin-grafen viste gjennomsnittprisen over den timen, men det var da nede i, ja, rundt 180-190. Så det er enkle 50k hvert kort, så det handler om å utnytte seg av disse her mulighetene, og det pleier jo å skje egentlig hver uke. Så vi kan gå tilbake til eksempler med Rulebreaker-eventet, andre muligheter til å tjene coins. Forresten, det er ekstremt surt at de mistet muligheten på Sanchez. De kunne ha investert i mange, men problemet var at de ikke var pålaget på FIFA, og ikke sjekket Footbin engang. Så de følte ikke med på loading screen, de følte ikke med på noe, så... Men uansett, som sagt, jeg skal vise noen eksempler på Link Investments. Fordi vi fikk da noen franske spillere, vi har da... Kamara her, Rulebreaker-eventet. Han gikk da ut i pakka, det var da flere SBC'er. Vi har da blant annet en Denier. Andre franske Objectives, og ja, Informs. Det var da veldig mye som jeg husker akkurat da, som ja, linket ganske greit med Kamara. Og så er jo Frankrike en veldig populær nasjon da, og franske venstrebreaker. Jeg er populære, vi har for eksempel Mendy, men Kamara er litt billigere, og... Et spesialkort, så veldig mange ønsker å gå for han også. Så vi tippet da at han kom til å gå på pris, og det gjorde han også. Vi kunne også solgt disse her med å vente litt lenger, og faktisk fått de solgte for 80k, men det var da på lørdagen. Jeg solgte på onsdag, fordi at jeg tenkte at begge Rulebreaker-laget kom til å komme til pakka igjen, og da hadde... Ja, han helt klart sunket litt i pris, så tok ikke den risikoen da. Men hvis vi går inn på Kamara her, 73k, han koster jo cirka det samme nå. Dette er interessant å se, for at her, jeg kjøpte han da for, ja, mellom, tror jeg, 52k cirka, alle korta. Ser dere at jeg solgte han mellom tirsdag og onsdag her. Så han var rundt 80k på torsdag, også litt på fredag, men så sank han da igjen. Og faktisk, så er ikke han veldig dum å investere igjen, for at det er hele tiden folk som vil kjøpe han, og derfor han beholder den her prisen. Men jeg kan vise dere et annet eksempel fra samme Rulebreaker. Lag. Og det er da han her, André. En ny mulighet som har egentlig bare gått bort fordi at de ikke har sjekket FIFA. Vi kan da se på prisen at han var egentlig på nesten det samme som Kamara. Så økte han da til 80k, og så sank han litt igjen. Men nå er han på vei opp. Han var da 75k, og nå koster han nesten 100k. Og grunnen, det er egentlig alle de franske linksa. Vi har da, ja, flere objectives som linker da til André. Og som sagt, så er det en populær spiller å ha i laget sitt. Mange ønsker å bruke han, og flere får da fullført dette her kortet, som da er Roll to the Final fra objectives, og den her også. Så det gjør da at spillere som André og Kamara øker. Og det samme så vi jo når Mukiele var i objectives, da økte jo Inform Upamecano med over 50k. Så for noen uker siden så funket da egentlig rewards trading ganske bra. Kjøpe spillere på onsdag som da økte med, ja, rundt 10k til torsdagen. Og her gikk jeg da for Sané og noen Davisa. Jeg har da fjernet litt fra tradepallen for at jeg egentlig ikke fikk nok, for at jeg har en del andre jeg skal vise i videoen også. Men grunnen til at jeg valgte akkurat disse, Davis og Sané, det var fordi at vi fikk en Inform Kimmich, og vi hadde da andre barnspillere. Ja, det er et eksempel på Link Investments, og det finnes sånne muligheter hele tiden egentlig. Så bare for å nevne noen eksempler til, så var det faktisk litt overraskende at vi ikke fikk like på dette her, men vi fikk da noen MLS Objectives, og det var da perfekt å linke med godeste Rulebreaker Opara, som da kostet 20k, og så økte den opp i, ja, 75k ble extinct, økte litt mer, så gikk han ned igjen. Til Xeira, når alle så at han fikk et Rulebreaker kort, så økte da Inform per linje veldig mye, så det er da et annet greit eksempel. Så fremover nå, det kommer da sannsynligvis flere USL-kort nå til fredag. I starten så vil jeg egentlig anbefale å følge med opp prisen, for at vi ser da når nye kort kommer ut, så er det da veldig billig av og til i den første timen, så da er det bare å kjøpe, og så stiger det da ekstremt mye neste timen, så hvis man ser at priser er for lave, så kan man da tjene veldig mye. Så, neste punkt, Icon SBC'a. Vi har da sett veldig mange år at spillere som er 89 rated, 88, 87 og lavere, de billigste av de øker mye når det er hype rundt en SBC'a, det er også Player of the Month rundt Mbappé for eksempel, Lewandowski og, altså disse spillere er nesten helt sikre at det kommer ut, og nå nærmer vi oss veldig de første Icon SBC'ene også, så det gjør da at spillere som Ter Stegen og Oblak, de har da økt utrolig mye, og det gjelder egentlig andre spillere som er 88 rated, 89 og så videre. Akkurat nå, det er alt for sent å investere i, så ikke gjør det. Men følg med på prisen, rewards-dag for eksempel, hvis spillere blir lave, så er det bare å investere til fremtidige SBC'er. Også det som er greit å vite med Player of the Month, og ja, andre sånne type SBC'er, det er egentlig, som sagt, Link Investments. Hvis du får objectives eller andre SBC'er, så prøv å tenke hva spillere som er populære å bruke i samme lag, hvordan kan man linke de spillere, og da er det veldig lett å, ja, se muligheter for å tjene coins, for at folk
vil jo bygge lager rundt de nye korta. Så da kommer de til å selge ting, gå over til, ja, for eksempel lage et lag rundt Mbappé, må de linke med for eksempel en Neymar, og da vil de da selge gamle kort, gå over til nye liga. Så neste skal snakke om, det er rewards dag. Har jo nevnt tidligere at når folk åpner rewards, så får de da red picks, som de da vil putte inn i laga sine, og da må de da selvfølgelig linke de. Bruno Fernandes for eksempel, det er veldig mange som kommer til å linke han med spillere som Martial, Pogba, Rashford. Dette er da helt klart kort som kommer til å stige litt i pris. Rashford er også ute av pakka, så en sånn type spiller er da veldig mange som har investert i og er klar for rewards dag til å da selge han. Men det er ikke sikkert at han går så veldig mye opp i pris, for at ja, han kan være overinvestert, og det må dere egentlig bare tenke på med egentlig alt av investeringer, at det er veldig mange som ønsker å tjene coins, og derfor så er det ting som kan være overinvestert i da. Men som sagt, Rashford hadde vært veldig typisk link til Bruno Fernandes. Akkurat nå så er han helt klart litt høy pris, men han kommer til å øke litt da, fordi at han er ute av pakka, og fordi at han egentlig er, ja, helt ekstremt spillet. Så jeg har da tidligere snakket litt om hva som skjer på Worlds dag, og hva spillere som er mulig å investere i. Helt til starten av FIFA så vi da spillere som Allan, Sissoko, metaspillere som alle brukte i lagene sine. De økte da, ja, med 20k, de dobla i pris. Utrolig mye coins å hente ut av de. Etter hvert så fikk da folk mer coins, så de forrige uka nå så har det vært spillere som Martial, Pogba og Rashford. Spillere rundt 200k, Hongmin Son også for eksempel, Varane. Dette er spillere som har økt fordi at folk går over fra de spillerne til maks 100k, og de vil ha dyrere spillere da. Så etter hvert så kommer vi til å se at flere kjøper spillere som Mbappé, Neymar, Messi, Ronaldo, og da kvitter seg med spillerne for, ja, mellom 100 og 200k da. Så hvis dere skal investere noe på rewards dag, så vil jeg egentlig anbefale å gå for litt lavere budsjettmetoden, og selvfølgelig ha link investment, som jeg allerede har snakket ganske mye om så langt da. Men det med lavere budsjett i rewards dag, det kan jeg vise dere, for at det tjente jeg veldig mye coins på forrige uke, og det viser jeg nesten live at jeg investerte i. Dere så at jeg plukket opp mange Jesus Navas for 3k, opp til 3,5, noen kjøpte da for, ja, 2k, 1,7 fikk jeg en for, og så ser dere da at den har økt veldig mye nå, så jeg har da solgt for 5,4, noen da har jeg solgt for 4,5, fordi at jeg måtte ha coinsa tidligere, så jeg har da flere sider her, det går helt opp i 6 sider, så her har vi hele 15 med full av Jesus Navas, og så tredje også, så for disse her, jeg kjøpte jo cirka, ja, mellom 50 og 60 kanskje, solgte jeg som sagt noen for 4,5-4,6, men så solgte jeg da en del for 5,4 også, så gjennomsnitt kan kanskje, ja, 2-2,5k profit på hvert kort, og det blir av minst 100k, så det er veldig greit for bare å investere i rewards dag når spillerprisene er lave. Veldig mange pack i spillere som er 84 rate og de ikke vil ha, men så bruker jeg folk spillere i SPC hele tiden. Jesus Navas, veldig bra link til Kondé, han som er i Objectives. Jeg har ikke peiling om å uttale navnet riktig. Men i tillegg så fikk vi han Isco SPC, og det er da, ja, altså man trenger høyrebeka her. Spansk, La Liga, funker da veldig bra til links, og så må man jo ha La Liga spillere i den SPC'en, så derfor så økte da Jesus Navas såpass mye. Og det verste er at jeg kunne ha investert enda mer også. Jeg hadde 200k ledig, men så skulle jeg se om det kom flere muligheter til andre ting da. Men uansett, det er bare eksempel. Så langt så har jeg 800k. Jeg må avvente og, etter jeg har filmet denne videoen, finne ut hva jeg skal investere i nå til rewards dag. Fordi mye allerede investert i, det er veldig mye som er, ja, alt for overinvestert, så det er risky metoder. Men nå har jeg vist dere de to metodene som er best, mener jeg, på rewards dag. Og det er da som sagt link investments, som da snakket med eksempel med Bruno Fernandes, linket til Rashford, Martial, Pogba, de franske spillerne rundt Objectives og SPC. Og så har vi da selvfølgelig lavere budsjett, ja, til spillere rundt 84 rate, i bra posisjon, nasjon og liga da. Så yes, nå skal jeg snakke litt om hva som er best å investere i og trade med i ulike typer budsjett. Vi kan starte med 0 coins til 50k, og her har vi da selvfølgelig, ja, minimalt antall metoder, og jeg regner med at de fleste har over dette her, men hvis dere har lite coins, fordi at dere har veldig mye coins i laget, eller gjort veldig mye SPC'er, eller bare sløst coins på pakka, så av en rar grunn så har dere 0 til 50k coins, da kan dere da åpne bronsjepakka. Det er en lang prosess, så jeg vil ikke anbefale det. Men det som er best da, det er å finne spillere som da brukes i de Liga Nasjoner SPC'ene. Gå inn på Footbin, søk opp løsningene til Liga Nasjoner SPC'ene. Hva typisk nasjoner er det
folk bruker de SPC-ene. Så finner dere en spiller som går for 1,5k på en helt normal dag. På rewards dag så får dere garantert den spilleren for 1k mindre. Så det dere burde gjøre da, bruk de 50k coinsa på å finne en spiller dere kan kjøpe 100 av for 500 coins. Den kommer til å gå tilbake til normalen til 1,5k, og da tjener dere ca. 1k hvert kort. Og hva blir profiten da hvis dere har satt inn 50k, kjøper 100 spillere for 500 og selger for 1,5k? Da får dere da 100k tilbake. Så dere starter med 50k, går inn til rewards dag, ender opp med 150k til sammen. Så noen av disse typiske SPC-spillene som dere kan få for disse prisene, det er da Trincao fra Barcelona, flere Liga Nos-spillere fra Sporting Lisboa for eksempel, Porto, det er da flere av disse her, det er bare å se på grafene så finner dere ut, ja, egentlig hva de spillerne selger for. Flere argentinske høyre- og venstrebeker for eksempel er veldig mange som ønsker. Brasilianere også, enkelte posisjoner, så ja, jeg kommer ikke til å si en eksakt spiller, for da kommer alle til å investere i de. Men skjønner dere metoden, så funker den veldig bra. Så går vi da til medium budsjett. Vi har da, ja, folk som har 100k, 200k, 300, helt opp til 500k egentlig. Da er det beste metoden å investere i flere spillere, ikke bare to dyre for eksempel. Men sånn som jeg viste dere, jeg hadde 500k, investerte i Jesus Navas, og tjente over 100k profit bare på en dag da. Ellers handler det om å predikte spillere til Team of the Week, nytt event, objectives, SPC-er. Tenk hele tiden på hva folk vil bygge lag rundt, hva det folk vil bruke i disse SPC-ene, hva type spillere kommer til å øke i pris. Er det spesialkort som går ut av pakka, som folk kommer til å linke med de nye korta? Forrige event, eksempler fra Rule Breakers, vi har da Quadrado, som ikke har nevnt så langt i videoen. Egentlig den eneste høyrebeken fra serien som er brukbar, så gir han da en strong link til Ronaldo. Så han var jo helt sikker på å komme til å øke i pris, og det gjør han også. Han kommer jo sannsynligvis fortsatt til å øke. Så yes, vi går da til siste budsjett, og det er da 1 million oppover. De som har denne mengden coins, da kan dere begynne å for eksempel trade med spillere som Quadrado. Event som kommer fremover, så det er helt klart sånne her type spillere som da er i gode posisjoner, nasjon og liga, der det ikke er veldig mange andre muligheter. Spillere som linker med gode spesialkort, objectives og player of the month for eksempel. Dette er spillere som kommer til å øke mye med rewards dag, hvis det er noe ready informs også. Ellers så kan man begynne å lære seg icon-priser og begynne med icon-flipping. Dette er noe som jeg ikke har gjort veldig mye av tidligere, men det er egentlig ganske simpelt når man lærer seg priserne. Det handler egentlig bare om å finne ut når spillere er lave, og når da disse her iconene kommer til å stige. Problemet er at det er ekstremt mange tradere som er ute der og går for samme icons, så det er, ja, det er litt konkurranse der, så det er ganske utfordrende med icon flipping også. Men det var da alle tipsene jeg hadde for denne videoen. Hvis det var noe som var uklart, så er det bare å stille et spørsmål i kommentarfeltet. Og som jeg sa i introen, hvis det ikke svarer, så kan det være fordi at jeg tar det opp i en video fremover. Så det vi kommer til å se på FIFA i de kommende ukene, det er da at vi kommer til å få icon SPC-a. I desember også får vi da icon swaps. Så yes, da håper dere lærte noe til fremover. Og det tar litt tid med å bli god på trading, så det er egentlig bare å øve seg, prøve og feile. Hvis dere vil se mer, så er det bare å abonnere. Husk å trykke på bjella. Gjerne kommenter, ellers så håper dere får en fin dag videre. Vi snakkes. Ha det bra.